Indre Ålvik et gammelt industrisamfunn med kraftproduksjon og tungindustri. Og her ligger blant annet kraftverket Nye Bjølvo og hjørnesteinsbedriften Elkem Bjølvefossen. I fjellet ovenfor Ålvik det veldig vanskelige klimatiske forhold på vinteren, og traséen derfor lagt noe lavere i terrenget. Her vil deler av ledningene være synlig fra Langefjorden, men avstanden vil være relativt stor. Fra sentrum vil du se spennet som krysser Roaldsdalen. Du vil også kunne se deler av ledningen på strekningen videre innover mot Bjølsegrøvannet som ligger inne på fjellet.